Da kommer det neste tema. Som mange av dere har sett ute i sosiale medier de siste ukene, så har det vært så stort påtrykk i forhold til våres nye nominering. Som da Awards for Test Expo 2022. Kan jeg be Morten komme opp på scenen? Ja, jeg ikke vinneren. Det jeg kan si i grunngående dette, dette har vært utrolig givende. Jeg tror mange har opplevd det som givende. Det gir som en utfordring til neste år, at enda flere nominerer, og spesielt kunder og andre. Dette utrolig viktig for å bevare god ånd, og at vi skal fremheve hverandre. Så da starter vi med Value Maker. Der har vi hatt en del nominerte. Få litt stavårsfølelse, men det vi skal ha. Her ser det våre nominerte. Så kommer det da til vinneren. Da starter vi med å si årets Value Maker. Den det er en tester som leverer. Han er en nysgjerrig og pågangsrik person som sammen med andre, med hans behagelige tilnærming, bidrar sterkt til høy kvalitetsarbeid. Det har vært flere hindringer og utfordringer som han på en særdeles smidig måte har funnet ut av og løst opp i. Han ikke redd for å ta i et tak og fokusere på målet. Han helt i front av det tekniske utviklingen. Og da har vi årets vinner av Test Expo Awards Value Maker, Andreas Lindbakk Nordland. Kom opp på scenen. Gratulerer. Har du lyst til å si noe? Ja, jeg kommer til å si noe. Tusen hjertelig takk til Society. Jeg har sagt dette mange ganger, men jeg føler dere veldig dyktige til å se individet i bedriften. Jeg synes det veldig hyggelig å bli invitert på både hytteturer og sosiale sammenkomster og alt sammen. Så tusen takk til Society. Tusen takk til Fride som nominerte meg. Ja, tusen takk til alle sammen. Da går vi rett over til neste pris, som Superstar. Og de nominerte var og skulle nesten hatt litt musikk. Vi mange nominerte i denne kategorien. Da starter vi med å si årets superstar dette en tester som stikker seg ut som en som brenner for testfaget, og som alltid sørger for at kvalitet og test kommer øverst på agendaen. Hun lidenskapelig interessert i QA og test, og har mange følgere og kollegaer som drar nytte av hennes kompetanse og erfaringer. Dette en person som kan faget, men som også opptatt av alt annet innen QA og test, og som gjerne deler sin kompetanse med alle andre. Og da har vi en vinner, og vinneren Mona Iversen. Du kan si takk. Ok, takk. Da kjører vi, eller ruller videre. Da går vi over til neste pris, som Hero. Da går vi og ser på de nominerte, og vi kan gjerne få litt musikk hvis det mulig. Takk. Kjempebra. Her de nominerte. Og så starter vi. Han brenner for kvalitet i alle ledd, og som alltid finner feilene. Han har skapt verdi for kunden og bidrar uansett hindringer. Han sørger for brukeropplevelse i verdensklasse. Han har en kompetanse som gull verdt og alltid på tilbudssiden. Han supersmart, energisk og alltid tilgjengelig for å utvide sin støtte til laget. Og da årets vinner Skiv.
Vil du dele noen ord? Ja, jeg kjenner at jeg litt målløs, for å være helt ærlig. Veldig fine navn av kollegaer som stod der oppe. Tusen takk til kunden. Tusen takk til alle kollegaer, internt, eksternt og internasjonalt, som, ja. Tusen takk. Da har vi den siste kåringen, som Energizer. Og musikk, takk. Her har de nominerte. Mange nominerte her også, så det har vært en tøff kategori. Og vi starter da med å se på årets Energizer. Hun er en sprudlende, positivt og hardt arbeidende lagspiller, som bestandig utstråler glede og energi. Hun er alltid på servicesiden og takker ja til enhver utfordring som kommer hennes vei og lever alltid av ypperste kvalitet. Hun er meget dyktig tester som luker ut det meste av feil før ting ender opp i produksjon. Forretningsregler har hun full kontroll på, og hun kjenner løsningene våre bedre enn noen andre. Årets vinner av Energizer Monica Bansal. You want to say something? Yay. Thank you all my colleagues and Sojeti for nominating me and giving me this award. This means a lot to me. And I never knew that while I was just doing my job, somebody noticed and wrote so many good things about me. So thank you, Sojeti. And last but not the least, all the leaders and colleagues in Sojeti who made it such a wonderful place to work in. Thank you. Jeg tenker vi tar en kjempeapplaus, siste kjempeapplaus for alle de nominerte, alle vinnerne. Dette er helt fantastisk. Jeg gleder meg til neste års awards. Da skal vi avslutte med noen spørsmål. Da kan jeg tra frem telefonen deres igjen. Her QR-koden nok en gang. Jeg skulle ønske det alle egentlig bare tok bilder med, men det greit. Da kommer spørsmålet opp. Dette hvorfor ikke jeg gjør det, for jeg har alltid pølsefingre. Det jeg kan gjøre, dere ser det. Vi kan lese spørsmålet imens. Basert på det du har hørt her i dag, hva tenker du vil ha mest innvirkning på bærekraft innen test? Skriv det med ett ord. Det kommer opp som AI. Fokus. Sosieti. Det er veldig bra. Kostnytte. Clean up. Effektivisering. Skru av serveren som ikke er i bruk, det er helt riktig. Mennesker, teamapp, DevOps. Det kommer mange gode ord opp, som jeg tenker alle kan ta med seg videre i hverdagen fremover, ikke minst. Så har vi vel et spørsmål til, om ikke jeg tar feil. Del inntrykkene dine fra TestExpo 2022 med ett ord. Vi er ikke helt ferdig, men frem til nå. Og så må jeg skrive inn. I all beskjedenhet. Givende. Skam chill. Veldig bra. Det en av de yngre. Profesjonelle. Variert. Motivert. Innovasjon. Flinke folk. Gøy. Inspirert. Første steg til bærekraft. Helt enig. Jeg kjenner meg igjen i mange av ordene. Jeg håper dere også gjør det.
Ta dette med videre i hverdagen. Er det noe dere lurer på, hyl ut. Vi er alltid til, tar alltid telefonen. Vi er alltid til stede. Ring oss. Ellers så er vi klare for fest. Vi feirer 20 år. Norge er 15 år. Dette skal være en kjempefest. Jeg gleder meg til å fortsette dagen videre med dere. Takk for i dag.